Velkommen til Beates konkurransehjørne, der hva som helst kan skje. Nesten da. Ja. Forrige uke så ble det ramalama-skrik i det internasjonale konkurransehjørnemiljøet, da jet-overskriften måtte utgå. Dette beklager på det groveste, og gjør det godt igjen i kveld, for vi skal spille selvfølgelig jet-overskriften! Som vanlig så finner dere reglene til jet-overskriften på tekst-TV side 69. Kveldens deltakere er Steino Rama og Torelino Sagen. Veldig, veldig hyggelig å se dere. Veldig, veldig hyggelig å få lov å være med i Bjartes konkurransegjørne også. Kjempekult. Har du lagt på deg påsken, Steinar? Ja, litt grann. Tore? For at du blander høytid, er det ikke jul? Man legger ikke på seg påske. Jeg gjorde det. Gjorde du det? Jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Ja, det tror du gjorde. Tror du det? Samme her. Altså. Sorry, jeg har ikke tid til å snakke mer med dere. Jeg spør bare rett og slett, hva er overskriften på dette bildet? Jeg ser at det er Johan Olav Koss, og han, hva heter det? Håtveiten, en av de flinkeste i Mesternes Mester. Ja, en av de flinkeste i Mesternes Mester. Ja. Det første jeg tenker er, overskriften kan være, Johan Olav Koss satser på en karriere som buktaler. Ja! Kjempegøy, Steinar, men ikke helt riktig, Tore. Da tror jeg overskriften til dette bildet er, X-skøytestjerne med løpetid jukket seg tom på hofta til Kristen Kjær. Nei, fy. Beklager, det er ikke mulig å klippe dette bort. Hadde det vært mulig, så hadde de selvfølgelig gjort det. Steinar. Johan Olav Koss prøver seg som snåsamann. Ja, det er helt riktig! Nei, det er ikke helt riktig. Jeg skulle ønske det var riktig. Tore. Skikjører må le når X-skøytestjerne innrømmer hvor utrolig mye doping han hadde i kroppen under Lillehammer OL. Ja, jeg skjønner hvor du vil, men poenget, det er en for lang, det er ikke en overskrift det der. Nei, mer ingress. Det er ikke gjett ingressen. Nei, det er kanskje ikke det. Ok. Stenna, jeg var med mens brystvorter er også erogene. Ja. Tore. Ja, ok. Kort og konsis. Gjett hvor venstrehånda til Johan Olav er. Eventuelt, du vil ikke tro hvor venstrehånda til Johan Olav er. Kjempebra. Det er dessverre ikke riktig, Tore. Men jeg må nok dessverre stoppe der. Riktig svar er, jeg så inn i kamera og sa, dette her viser dere ikke. Ingen av dere var i nærheten, men Steinar var likevel nærmest. Du er sikkert ganske megaspent på hva du har vunnet, Steinar. Om jeg er. Ja, se på dette. Hei, Steinar. Du har vunnet en munnmuskeltrener. Ja, hvor ofte glemmer du ikke å trene munnmusklene dine når du er på treningsstudio? Ofte, tipper jeg. Men no more excuses, Mr. Steinar. Bjartes konkurransegjørne gratulerer. Hold kjeft. Ja,